from CBS Radio, 79. Episode of Ma Perkins. Datteren til Ma har endelig bestemt seg for å gifte seg med Carl Michaels. Og så, sist fredag, reiste Carl tilbake til Chicago. Men ikke før hadde Carl dratt fra byen, så dukket doktor Andrew opp. Og da, mine damer og herrer. Kom inn! God ettermiddag. Det er Miss Hannigan, ikke sant? Ja, det stemmer. Jeg er overkonstabel hvor fra skyttende distrikt. Vi fant den lille rømlingen deres. Det er mitt, og tusen takk, herre konstabel. Hun var i en av disse brakkebyene med elva sammen med gjeng Boms. Det var faktisk ikke Bomsa, takk. Og hun hadde med seg en møkkete bastard bitche, men den kom seg unna. Å, stakkars lille gullet mitt. Har du vært ute i dette bitte kulde, helt alene, så da har jeg virkelig dykket på dette influensa her. Tusen takk, herre overkonstabel. Bare en del av jobben min, miss. Men du, får jeg høre at du har stoppet en gang til. Kjære aldri igjen. Ok, ha en fortsatt riktig god ettermiddag, da. Like så. Nå er det bare oss to igjen, din lille blåbånde! Du kan være glad hvis du nok en gang kommer til å se solen igjen! Ja? Ikke du glad for å være hjemme igjen? Jo, Miss Hannigan! Din lille leiner! Hva er alt vi lærer dere? At vi aldri skal lyge. Skjønner jeg ikke at du ikke driver å rømme sånt? Det er nok til å få respekt. Tenk om barnehjemsbyen hadde satt ut da. Jeg har hørt om dette. Å nei, å nei! Dette skal jeg ikke angre på! God ettermiddag. Og du, Miss Hannigan? Ja? Utmerket. Absolutt.
Ja, så om du bara tar kåpen hennes. Kåpe? Var det ingen kåpe? Vel, da får vi kjøpe et til. Oi, kom nå, Annie. Jeg må si hva jeg er utenfor. Jeg kan ikke tro det.